Gökersöj, 1,1 poäng till gåen. På Tuff. Hoppar han upp emot 180 meter, så tar han ledelsen. 2 gånger 20 i första omgång. Och det blir upp emot 20 igen. Lydlig av den ledelsen. Och så faller han! Och så faller han kanske fram guldmedaljen på hemmabane. 112 meter och fall. Det var sørgelig. Det var ikke mu. Det skulle ikke være mulig å falle på det. Han hadde kontrollen i nedslaget. Se her, det lå jo an til 20 i stil. Hvis det et 20-hopp, og han setter jo et veldig fint nedslag. Han holder vel kanskje litt for lenge og får tyngdepunktet litt for langt tilbake gjennom kurva i overgangen der. Se her, han har full kontroll. Da så ikke lenger. Ja, så skar vel venstre ski der, og han falt like før fallgrensen. Han ville ha hatt en ledelse på en 7-8 poeng hvis han hadde stått. Nydelig sveve. Og en av dommerne var jo også opp med 20-tallet, trakk 10 poeng der. Det den venstre skia, han har problem med å klare ikke å holde seg så godt selvfølgelig som Kent Johansen. Ja, det var synd for Roar det her. Og da er spørsmålet da om Tuff vinner sitt første norske mesterskap, eller om...